Hjertelig velkommen til Pengepodden, og det episode 39. Det en litt spesiell utgave. Vi sitter her I Folketeatret, vi streames live på nettet, og vi tar det opp så at vi kan slippe det som en podcast I morgen. Og når vi kjører det I så mange kanaler, så det viktig å ha med seg to rutinerte herremenn, og det har jeg vært så heldig å få med meg her I dag. Jeg har Hallgeir som sitter ved siden av meg her, som økonom og journalist fra Dine Penger, og også en podcaster I form av Pengerådet nå, men kanskje mest kjent fra Luksusfellen. Velkommen. Takk skal du ha. Og så har vi Tom Stovi, som informasjonsdirektør I Finans Norge nå. Ja, fin. Men kanskje mest kjent fra Dine Penger og VG-miljøet du også. Du har også vært med på podcast før du var med å starte opp Stovi og Valbrok. Som, ja, som Norges blitt, mest suksessfylte podcast har jeg latt meg fortelle. Ja. Og dere, hvordan kjennes du til å podcaste live nå? Det kjempegøy. Ja. Det jo, podcast jo et helt utrolig artig format for oss som har jobbet I pressen en stund. Det bare å trykke start og så begynne å prate. Ja. Vi har 40 minutter her på oss da, og dere to taletrengte herremenn. Vi har jo en titel her I dag på, det var vel sjefen din nå da, som sa kanskje aldri har så mange visst så lite om noe som så viktig. Og det var vel en henspeiling da til de endringene som skjer I pensjonssystemet og alt det der. Men jeg tenkte vi kunne dra det litt ut I dag, og også snakke om sparing, investering og litt privatøkonomi, fordi det blir ikke sånn at nordmenn proppfull av kunnskap rundt det heller. Eller hva, Tom? Du som har snakket med mye privatpersoner, har du inntrykk av at kunnskapsnivået her? Jeg mener at nordmenn smarte, eller I hvert fall tilpasser seg rimelig riktig. Ikke sant? Det vi har sett for den jevne nordmann jo at vi sparer I bolig. Og så har vi laget I hvert fall veldig mye av vår sparing. Tradisjonelt så har jo pensjonssparingen foregått I bedriftene. Ikke sant? Du slipper å tenke på det. Så den sparingen vi har gjort på egen hånd, det jo å låne penger og gire opp og kjøpe bolig. Og det, vi har jo skrudd sammen samfunnet vårt. Det jo et politisk uttalt mål at vi skal eie vår egen bolig. Og da går vi I flokk vi, og gjør det, og det jo smart. Og de siste 30 årene, eller kanskje 25 årene, så har jo boligprisene bare gått en vei, og renta har gått en annen vei. Mm. Så det har vært helt opplagt riktig å være long I bolig, ja. Som dere sier, I aksjemiljø. Og vi har nærmest blitt sånn opplært til at det heller ikke noe risiko. Nei. Fordi at vi har jo glemt at boligprisene kan falle. Kanskje den risikoen kommer til syne nå. Boligprisene steg vel ikke så mye I februar som det vi trodde at de, eller det de vanligvis gjør. Mm. Så det kan jo hende at den risikoen etter hvert kommer til syne. Ja. Men poenget at jeg mener at norske folk har tilpasset seg etter skattereglene og etter rentenivået helt riktig. Mm. Hallgeir, du også ute der mye å snakke med folk. Ja. Og jeg kjenner deg først og fremst fra TV, og der det jo privatøkonomi handler om det du får inn på kontoen hver måned. Det kan du enten bruke eller spare. Mm. Mange der har jo problemer med at de bruker for mye og havner I en negativ sparespiral da, ved at de bruker for mye og tar opp gjeld. Mm. Men der også snakker dere litt om sparing, og du møter andre også. Hvor kjenner du at skoene trykker I forhold til hva folk lurer på rundt sparing og investering og hvordan man plasserer pengene sine? Ja, jeg står jo ikke sant med en fot I hver leir omtrent. Det kan jo bli schizofren og mindre når det norske folk, fordi den ene dagen så møter jeg noen deltaker I Luksusfellen, en person som kanskje tjener, la oss si, 600 000, og har 20 000 I minus hver måned og finansierer dette med forbruksgjeld. Ja. Neste dagen så har jeg kanskje et nettmøte på Dine Penger Plus, og møter spørsmål fra folk som tjener kanskje mindre, 500 000, og likevel liksom klarer å spare 10 000, 20 000 I måneden. Mm. Så det jo en ekstrem sånn, forskjell på hva folk kan sette av I penger. Det liksom ikke to streker under svaret. Det blir imponert av og til å se hvordan folk kan ordne privatøkonomien sin. Selvfølgelig på dårlig vis, men ikke minst også på godt vis. Altså, vi I Nordnet jo veldig privilegierte I og med at vi får lov til å jobbe med kunder som har overskuddslikviditet og penger å plassere. Men dem du møter da, på Dine Penger og I Luksusfellen, de mest interessert I å putte inn på sparekonto, liksom. Det som svaret deres, eller? Det veldig mange av I hvert fall de spørsmålene som jeg får, både fra folk og I nettmøtet handler om nå, jo at de kanskje egentlig ville foretrukket banksparing. Mm. Egentlig.
Men så blir de så forvirret, og så lurer på hva de skal gjøre, fordi at de ser jo at det nærmer seg null på sparekonto. Kanskje de får 1,5%, toppen 2%, og så forsvinner dette, ikke sant, i form av, inflasjon, skatt, og eventuelt også formuesskatt. Mm. Så de er liksom der at, ok, jeg ville nok kanskje, altså min risikopreferanse er sånn at jeg egentlig ville foretrukke banksparing. Ja. Men jeg er jo nødt til å finne på noe smartere å gjøre med disse pengene mine, fordi hvis ikke så bare forvitrer de. Og det er jo helt riktig. Så jeg føler at i mye større grad enn før, så ser folk nå etter forskjellige måter å plassere pengene, som ikke nødvendigvis er i bankkontoen hos DNB eller noe del i sparebanken. Ja. Men det der er jo, hvis jeg får lov. Vær så god. Takk. Det der er jo litt trist da, på en måte. Fordi at, ikke sant, du og jeg, Hallgeir, vi har jo forsøkt å skrive side opp og side ned i så mange år, hvor vi har forsøkt å innprente at sparing i risikoalternativer betyr at du tar risiko, men du leter etter mer avkastning. Og det er poenget, og meravkastningen er jo forskjellen mellom risikofrie og det du kan finne et eller annet sted, eller forvente et annet sted, litt i forhold til den risikoen du tar. Så når nå folk jages på en måte ut i risikable alternativer, fordi renta er null, så det blir litt trist av det, altså. Det er ikke den riktige motivasjonen. Så når folk spør meg, så sier jeg til dem at ikke sant, det poenget med sparing er nettopp at du skal lete etter mer avkastning. Er du villig til å ta risiko, så kan du få avkastning på pengene dine selv i en nullrenteverden. Men det har fortsatt en verdi å sette pengene dine i banken, nettopp at de er sikret. Ikke sant? Så på mange måter så skal man liksom droppe litt hvilket rentenivå vi har, og heller tenke prinsipielt, er min anbefaling. Altså, alle sparere og investorer er unike i forhold til sin egen privatøkonomi og sin egen risikoprofil og risikovilje, og det finnes jo ikke et svar med to streker under svaret som passer for alle. Men jeg var inne på dine penger faktisk da, må jeg si, og leste en artikkel fra fjoråret, hvor det sto at nordmenn da, av vår totale formue, så har vi jo 59% av alle våre verdier plassert i bolig og hytte. Vi har 13% stående på bankkonto, og det er ikke lenge siden man så at det var ny rekord igjen, liksom over 1000 milliarder, en sjuendedel av et oljefond, liksom står på bankkonto. Og vi har rundt 16% i tjenestepensjoner, mens bare 5% er plassert i aksjer og fond. Du var jo litt inne på det, liksom at nordmenn, jo, vi har kanskje gjort det riktig, rent objektivt og rasjonelt, fordi at det er så gunstig med bolig, men er den her liksom gjennomsnittlige spareporteføljen, formuesforvaltningen til nordmenn, synes vi den ser fornuftig ut, sånn som den i dag? Nei. Nei, altså, jeg mener jo, på langen, så skal du selvfølgelig plassere mer av pengene dine mer risikabelt, litt avhengig av hvilken sparehorisont du har og litt sånne ting. Og i min verden, så, eller for meg, så mener jeg at alt for mange nordmenn eier for mye eiendom, og det er risikabelt. Altså, vi har lullet oss inn i en tro om at eiendomsmarkedet er risikofritt. Jeg tilhører de at på et eller annet tidspunkt så vil den risikoen bli avslørt, vi bare vet ikke helt når det skjer. Men så i hele min tid i dine penger så anbefalte jeg å spare mye mer i aksjemarkedet og mye mer i særlig aksjefond, fordi at det er en veldig grei og enkel inngang til et marked der du kan hente forhåpentligvis mer avkastningen i forhold til den risikofri bankrenta. Men det er et annet poeng her, ikke sant? Og det er jo, og det tror jeg er grunnen til at flere og flere bør bli mer opptatt av dette, det er nettopp dette pensjonspoenget, ikke sant? Pensjonssparing er nå denne vårens heteste potet, ikke sant? Tjenestepensjoner. Nå har jo LO forsøkt å dra pensjonssystemene inn i tariffoppgjøret, og vi har litt ulike varianter, det er litt splitt innad i LO for hvilken type pensjonsordning man ønsker å gå for, om man skal tariffestes og alle de greiene der sånn. Men det vi ser, sånn generelt, så ser vi over de siste årene, så har jo det tradisjonelle, gammeldagse tjenestepensjonen, altså ytelsespensjonsinstituttet, det som lovet deg en eller annen form for sluttgaranti, altså at du fikk 2/3 av lønna di når du sluttet å jobbe, det blir det mindre og mindre av i privatsektor. Det blir mer og mer av innskuddsordninger, og det betyr at det har blitt mer og mer av fripoliser, altså
avsluttede gamle ytelsesforhold. Og det tror jeg gjør at flere og flere nå faktisk blir oppmerksom på at dette må jeg ta litt ansvar for. Jeg må se på hva det for noe. Hvordan kan jeg forvalte disse pengene? Fordi at i en del av innskuddsordningen så kan du faktisk gå inn og vurdere litt hvor du vil plassere pengene. Og du etter hvert får lov til å si fra deg garantien I fripoliser og heller gå for investeringsvalg. Og det mange som har veldig høye fripoliser. Det ligger 1000 milliarder kroner der også. Mm. Totalt sett I de gamle ordningene. Og det blir flere og flere avsluttede innskuddspensjonsordninger også. Så veldig mye av vår pensjonssparing skjer der. Vi må ta mer ansvar for det. Og det tror jeg kommer til å løfte interessen for sparing generelt. Jeg håper det I hvert fall. Ja, du var jo inne på det med profil på sparingen de også innenfor disse innskuddspensjonene. Og den jo, hvis vi bare begynner der, altså når det gjelder risikoprofil, at vi nok kanskje litt forsiktige. Altså jeg så på tallet fra Gjensidige, som jo en av de største pensjonsleverandørene, og der har de som da kan velge egen risikoprofil. Der altså 55%, over halvparten, har valgt det som en 50-50-variant. Ja, har de valgt, eller det arbeidsgiver som har valgt for dem? Det en default. Altså, det ikke sant, det settes på når du får den, og så kan du justere det. Men det veldig få som justerer det. 25% har valgt en trygg investeringsprofil, med en overvekt av rentepapirer. Jeg vet ikke om det 20% eller noe sånt aksjer, 80% rentepapirer. Mm. Så 25%, 1 av 4. Og bare det vel 8% som har valgt en offensiv profil, altså 80-100% aksje, og så rundt 12% som har en sånn alderstilpasset variant. Mm. Og det tror jeg, alt for mange som velger lav risiko, I hvert fall på den type sparing som såpass bunden som den da. Kanskje for 30 år for enkelte, så kan den ta på seg en høyere risiko. Mm. Ja, fordi når jeg tenker på de endringene som på vei der, hvor det fremtvinger seg at stadig flere har nødt til å ta større ansvar og større mer og mer om beslutningsmyndigheten for hvordan pensjonspengene skal formidles, blir latt over på enkeltindividet. Og med tanke på nordmenn sitt forhold til aksjer, har vi nok kunnskap? Folk moden nok til å ta det her ansvaret til å forvalte innskuddspensjonen sin og fripolisene sine? Fordi flere og flere undersøkelser viser jo at folk de blir plassert I en profil, og så blir de jo bare liggende der. Så den enkleste måten for veldig mange å øke sin fremtidig forventet pensjonsutbetaling jo bare å gå inn og justere opp profilen sin, skru på mer aksjer. Men vi ser at det gjøres jo ikke, og det jo enkelt. Hvorfor skjer det? Nei, det vet jeg ikke. Det blir gjort I større og større grad I hvert fall, så utviklingen I rett vei. Det det. Det flere banker som sier. Det skjer noe. Folk blir klar over det. Det ikke sikkert at de rett og slett... Det jo snakk, det jo også her en jobb som arbeidsgiver må gjøre, bankene må gjøre for å gjøre folk bevisste om at den muligheten ligger der. Og I enkelte tilfeller så det så enkelt som å nesten bare gå inn I nettbanken og gjøre dette her på noen sekunder. Det jeg tror det kreves jo opplæring. Ikke sant? Dette jo ikke noe som liksom, alle bare skjønner hvordan fungerer uten å bli lært opp I det. Og der jeg kom fra, Finans Norge, vi ønsker jo å få privatøkonomi inn I skoleverket. Liksom, det en av de tingene vi jobber for vi tror at du ikke kan som moderne menneske leve I et moderne samfunn uten liksom, å ha noen basic kunnskap om økonomi. Det ville vært en fordel. Mm. Og så det et annet poeng her også, ikke sant? Altså, det var jo en utvikling frem til finanskrisen, der vi tror vi må innrømme bankene gjorde mye rart, solgte mye dårlige produkter, og så fikk vi jo finanskrisen fordi at særlig amerikanske banker hadde lånt ut penger til folk som ikke burde ha lånt pengene, og alt gikk I stå, og ingen visste hvem som egentlig satt med risikoen og kunne kreve penger av de andre. Dermed så fikk vi shutdown I hele det finansielle systemet. Men bare ta det. Og hva gjorde supervisorene da, altså regelmakerne? Jo, de strammet til noe voldsomt og laget noen enorme krav på hva bankene kunne selge, si og gjøre. Og de kravene har blitt, tror jeg, I noe grad så vanskelig for bankene å forholde seg til at man får kanskje den kundegruppen som burde hatt mest rådgivning ikke får det, fordi det for dyrt og for risikabelt å gi det, fordi at du liksom kan bli, hvis du sier at du skal gå I aksjemarkedet, så må det liksom være du kan bli ansvarliggjort for det, ikke sant? Og det vil du være litt forsiktig med å gjøre. Sånn at
Jeg tror at veldig mye av denne rådgivningen må komme fra de som da selger produktene, ikke sant? Og der det selvfølgelig en vanskelig balansegang mellom det å være selger og rådgiver og alle disse greiene her. Men den prinsipielle rådgivningen tror jeg sånne som dere, Nordnet, alle bankene i Norge, det må vi kunne klare å gi til de som... Og dine penger også, for så vidt. Ja, for så vidt, selvfølgelig. Altså medien også. Mm. Men det jo tross alt banker og sånn som deg som nærmest kundene når de skal ta sine beslutninger. Og da, som et resultat av det så presses jo flere over på selvbekjente løsninger ja. På nett også. Så får vi da, og da man jo helt avhengig av at man får kunnskap og informasjon og evne liksom å ta egne valg. Mm. Men jeg vil litt tilbake til det her med nordmenn sitt forhold til aksjer også, som i forhold til pensjonssparing, som da den mest langsiktige sparingen du gjør, og jo lengre horisont du har, jo større risiko kan du utsette pengene dine for i et regime med lave renter nå. Du må ta risiko for å få avkastning. Og da jo aksjer egentlig i prinsippet, liksom, vi kan diskutere litt bolig etterpå også, som en aktiva klasse som kan gi deg mer avkastning enn bank. Da. Men nordmenn sitt forhold til aksjer ligner jo litt på nordmenn sitt forhold til lottokupongen. Ja, det blir ansett som gambling, og jeg klarer liksom ikke å riste ut av meg et bilde jeg har i hodet. Det var på TV2 med han Fridtjof Wilborn på Vil du bli millionær, hvor nettopp noen hadde vunnet liksom, toppgevinsten, om det var 2 millioner, og ble spurt, hva skal du gjøre med pengene dine? Og det umiddelbare svaret liksom, ja, det skal i alle fall ikke inn i aksjefond, og 30 sekunder før så hadde man gamblet bort alt sammen på en helt binær avgjørelse. Mm. Og det litt det forholdet som jeg liksom, synes at nordmenn har til aksjer. Da. Så at, det jo et eller annet med det der som må snu da, hvis man skal få en eller annen fornuftig balanse i spareporteføljen sin, ta hånd om pensjonspengene sine og traktere et nullrenteregime, tenker jeg. Jeg tror faktisk at hun, eller han som sa det, gjorde det akkurat, for jeg har også sett den, gjorde det akkurat når markedet var på den helt sånn bunnen også. Mm. Så dessverre, de 2 millioner kunne blitt 6 hvis de hadde trosset den frykten for aksjer. Men jeg tror litt av problemet mange nordmenn har, at vi aksepterer rett og slett ikke at det ikke finnes en gratis lunsj. Nei. Den finnes. Det bare den må være der. Mm. Og derfor, nettopp, så var det mange som valgte å sette mye penger inn i aksjeindekserte obligasjoner, spareprodukter som tilsynelatende ga deg null risiko og en ganske god oppside. Ikke sant? Du aksepterer ikke at du ikke kan få 10% årlig, og likevel ta risiko. Derfor går vi også i bare på Nigeria-brev og 5% community og så videre. Det veldig mange som fortsatt gjør det. Jeg fatter det ikke, men de gjør det hele tiden. Og der ligger det litt den andre lotto-mentaliteten, og det at du tolererer ikke at det ikke skal finnes en gratis lunsj. Ja, vi har jo en stat da, som tar risiko på vegne av oss. Ja, ikke sant? Oljefondet jo plassert 60% ute i verden i aksjer og 5% i eiendom snart. Så at, ja, så veldig mye, pensjon, men, og det også forskjellen. Plasseres jo i aksjer også. Jo, men det også mye av forskjellen mellom, ikke sant? Veldig mye av sparingen i Norge foregår på det offentlige hender. Mm. Sånn at hvis vi hadde måttet gjøre en del mer av denne sparingen, for eksempel i folketrygden, hvis vi liksom tenker oss at vi hadde måttet spare mer av den selv, så tror jeg vi hadde blitt mer avanserte sparere også. Men jeg er jo helt enig med deg. Altså, vi må komme dit at det blir mer common og spare langsiktig i aksjemarkedet for fler. Mm. Ikke fordi at renta er null, men fordi at det er fornuftig på lang sikt. Og det er interessant at du sier det, Holger, med strukturerte spareprodukter, for jeg tror det norske finansmarkedet også må gå i seg selv, ikke sant? Altså det er klart, jeg skjønner godt at hvis du ikke skjønner hvordan finansmarkedet er skrudd sammen, og det er rettsak på rettsak om hvordan finansmarkedet har lurt småsparere, så blir du naturlig skeptisk, det skjønner jeg. Så det er et arbeid i finansmarkedet å bygge opp tillit til helt vanlige mennesker med helt ordinære gode produkter til en fornuftig kostnad. Men det er jo det vesentlige poenget også, ikke sant? Fordi at vi har jo sett opp gjennom 90-tallet for eksempel, så
så var jo før det ble ordentlig konkurranse I det der aksjefondsmarkedet, så var det jo knapt mulig å få kjøpt et aksjefond uten at det kostet 0,5% inn og et par prosent I årlig forvaltning. Hva betyr det? Jo, det betyr at hvis du forventer at meravkastningen I aksjemarkedet 4-5%, så stakk altså forvalteren din av med halvparten av grunnen til at du skulle gå inn I markedet. Altså halve grunnen til at du skulle være I aksjemarkedet, den forsvant I kostnader. Mm. Og da begynner argumentet for å gå inn der, og argumentet for faktisk bare bli I banken, og bli ganske godt. Så det finnes selvfølgelig et visst sånn... Det noen forklaringer på at helt vanlige mennesker synes dette litt skummelt. Men man kan jo overlate til finansnæringen og rådgiverne og ta det ansvaret, men Holger, tror du kanskje at forbruker her også har et ansvar da, fordi den her motivasjonen for å faktisk ta hånd om sparepengene sine må jo resultere I at man søker kunnskap og bli en bedre sparerinvestor. Og så lenge ikke man har bevisste forbrukere som vet å bruke forbrukermakten sin, så vil jo enhver kommersiell aktør ta ut avgifter I den grad man kan. Det først når forbrukermakten, at man kjenner at det flyter mellom at det kan bli en bedring. Så at kunnskap må jo være... mål der uansett, tenker jeg. Ja, og en sunn fornuft. Altså bare vite det at når du går til bankrådgiveren din, så vedkommende også en selger. Ja da, I bunnen så ligger det jo, bør hun eller han gi deg gode råd, uavhengig av at du faktisk I denne banken, men han skal også selge produkter. Og det, altså den tankegangen der, den må gjennomsyre liksom ditt eget forhold til privatøkonomi. At de som rundt deg, stort sett I hvert fall, gir kanskje råd som basert på hva de selv tjener på dette. Men nå det riktig å si da, at nå jo den rådgivningen veldig strengt regulert, og bransjen har jo også gitt en veldig kraftig selvregulering gjennom å autorisere rådgivere som sitter I banken, eller tett på kundene, og jeg tror det vanskelig å finne produkter I dag som veldig dårlige, altså. Jeg tror vi har fått luket ut det som lå der. Det var en hype frem mot finansmarkedet krasjet. Nei, vi har fått veldig mye, det ser man helt tydelig, mer enklere, mer likvide og mer transparente produkter som enklere å forstå, enklere å forholde seg til. Så der har vi kommet et godt stykke på vei, altså. Men litt tilbake til det her med det 1000 milliarder på bankkonto. Mange spør seg liksom, hvor skal man plassere pengene sine? Og som sunne, gode privatøkonomikere fra dine penger, og hva skal man tenke nå? Skal man spare mer I bolig, eller må man ta mer risiko? Eller hva liksom de generelle rådene som dere vil gi deg? Ja, altså hvis de har ryddet vekk andre typer lån, dyrere lån som de eventuelt måtte ha, billån, forbrukslån og sånt, og har fått boliglånet sitt ned på et all right nivå, så det en viss sikkerhetsmargin her mellom lån og verdien på boligen, så synes jeg absolutt at du skal se på andre typer spareplasseringer enn å betale enda mer på boliglånet ditt. Det synes jeg jo nå. Selv om det virker litt sånn volatilt markedet nå, så synes jeg det en forholdsvis god timing. Ja. Nordmenn har jo en helt enorm tro på boligen sin som spareobjekt også. Det jo noe mer enn bare det og en plass å bo. Det mange som spekulerer I at det her jeg skal tjene pengene mine. Det her jeg skal... Men det har jo noe med underlig nok så vi jo villige til å gire der, vet du. Altså det føles på mange måter tryggere å låne 50% av en bolig enn å låne 50% av en aksjeinvestering. Selv om det I prinsippet ikke skulle være det, altså avkastningen av å gjøre det ene hvis du leier det ut at du får leie mens du kan få utbytte av aksjene dine, og I prinsippet så skulle du da forvente hvis det var mer risiko I aksjemarkedet så skulle du få høyere utbytte. Men når rentene så lave som de og du I praksis kan kjøpe deg en eller annen leilighet I Oslo, leie den ut, og den leieinntekten betaler hele lånet og alle kostnadene, og du sitter igjen med litt, og dette bare ruller og går, og boligmarkedet stiger 8-9% I året, så det jo forståelig at veldig mange velger det når de I tillegg også føler at det mer trygt og sikkert på et vis, ikke sant? Men da vi tilbake til det som risikodiskusjonen, og den mener jeg
det er veldig viktig at man forstår dem. Og det tror jeg en del folk fra hjembyen til Hallgeir begynner å skjønne nå. Hvis du ser på, ikke sant, ser på de siste tallene som kom I dag, så hadde altså Oslo, snittprisen I Oslo hadde steget 8,5%. I Stavanger har den falt 7,5. Det altså 16% poeng mellom. Det er ganske stor forskjell, det. Og jeg tror en del folk I Stavanger som har kjøpt dyre boliger nå føler på den risikoen. Tror jeg riktig å si, uten at jeg kjenner mange derfra. Men jeg tipper at de gjør det. Absolutt. Det noe med at vi føler en viss større form for trygghet når vi kan sette pengene I noe som har steget mye. Altså det sånn omvendt greie av, altså når vi går I butikken eller vi skal kjøpe klær, så vil det kanskje gå på salg. Men den samme logikken henger ikke helt sammen når du skal gå I aksjemarkedet eller I boligmarkedet. Det føler seg mer utrygg nesten når man kjøper I et nedadgående marked, selv om egentlig ting hadde blitt billigere. Og I boligmarkedet så har jeg det stort sett, da, med unntak av Stavanger og enkelte områder, steget vedvarende siden 1992, ikke sant? Det finnes antagelig folk her som ikke engang var født da. Så det har liksom bare gått en vei, og derfor føles det så himla trygt I forhold til aksjemarkedet, som tross alt, selv om det har gitt en god avkastning, har vært en sånn annen berg- og dalbane, og du får hele tiden disse her voldsomme oppslagene med at nå sprekker det, nå går det ned 30%, og det har gått ned voldsomt I perioder, så det har gått opp igjen. Det føles bare mye mer utrygt enn boligmarkedet, og den følelsen veldig vanskelig å gjøre noe med. Altså, jeg jo opptatt av at privatpersoner skal forstå og akseptere den risikoen man tar når man gjør en investering, om det å kjøpe en bolig, eller om det å kjøpe en aksje, eller hva som helst. Jeg dere enige med meg når jeg sier at når de kommer til å forstå og akseptere risiko I aksjemarkedet, så kanskje overvurderer man risikoen som finnes der. Overdriver, tenker du? Overdriver, ja. Mens man underdriver risikoen I boligmarkedet. Ja, det tror jeg. Riktig. Fordi man har, altså det som Hallgeir sier, vi har ikke opplevd noe. Vi har jo de siste 25 årene, og mange I salen har sikkert aldri opplevd at det risiko I boligmarkedet. Ikke sant? Altså det finnes ikke. Det faller aldri. Så det ikke unaturlig at det blir sånn. Men jeg tror man må tenke på, I aksjemarkedet så kjøper man en eierandel av næringslivet. Ikke sant? Det viktig at du liksom bare skjønner det. Du kjøper en eierandel av noen bedrifter som produserer verdier, og du med på en del av verdiskapningen I Norge. Så for også fra et sånt samfunnsperspektiv så det jo selvfølgelig veldig bra hvis vi klarer å øke sparingen I aksjemarkedet. Og der mener jeg vi må kanskje I noen grad også se mot myndighetene. Fordi vi vet at det skattemessig veldig gunstig å eie en bolig. Og det ville nok vært en fordel, mener jeg, at vi gjør det mer skattemessig gunstig å eie en del av næringslivet. Og det henger litt sammen med at Norge som nasjon, vi ser nå, liksom, I løpet av halvannet år så har oljeprisen gått fra 120 til 30 dollar, nå den vel 37 eller gud vet et eller annet sånt. Og alle skjønner at norsk økonomi plutselig ble avslørt som ekstremt oljeavhengig, selv om liksom, alle gikk rundt og sa at det var vi ikke likevel. Men liksom, den investeringstakten som har vært på norsk sokkel har vært så enorm og har skjult en del av de andre problemene, eller at vi ikke har gjort en del annet. Så det har vært en ekstrem underinvestering I fastlandsøkonomien. Så I det perspektivet så tror jeg vi egentlig alle sammen kan liksom være med på et slags felles løft da, for å øke investeringstakten I næringslivet. Og da vil det høyst sannsynlig være gjennom aksjemarkedet. Og det bør være et poeng som norske myndigheter nå med fordel kunne ha vurdert både I det skattereformarbeidet de holder på med og I de budsjettene de skal lage fremover. For da kunne vi kanskje I større grad allmenngjort det at vi sparer på egenhånd også I næringslivet, med på å skape verdier og dra nytte av det selv I form av utbytter og gevinster I det lange løp. Det kan jo være at de har bidratt til det litt sånn utilsikt også ved å gjøre investeringskonto og fondskonto mye mer fordelaktig enn å investere direkte I aksjefond og aksje. Altså frem mot 2018 så skal det bli 22% hvis du tar ut penger fra en investeringskonto, og så 32% hvis du eier aksje eller fond, aksjefond direkte. Jeg tror ikke det var noe tilsiktet, det ikke nødvendigvis sånn at det blir
det. Men det bidrar I hvert fall, tror jeg, til en økt interesse rundt, en interesse rundt det produktet I hvert fall. Skatt jo alltid et insentiv som vi vet funker. Ja vi får bare håpe at de har hodet sitt på rett plass og gjør tilpasninger og ikke gjør et gode og et onde om til to onder I så tilfelle, da, tenker jeg. Men halleluja til liksom, mer investeringer I næringsliv og mer I aksjer. Men jeg har ikke lyst til å slippe denne boligen helt ennå, fordi, bolig som pensjonssparing versus aksjer som pensjonssparing. Da. Boligen har jo den utrolig kjekke egenskapen med at, at du kan bo inn. Det kan du gjøre I Telenor-aksjen din, for eksempel. Hva tenker du rundt, dem som liksom kjøper seg kanskje litt stort hus og skal betale på gjeld, og det liksom den sikkerheten man har for pensjonen, Halger? Jo, det jo... Det finnes jo noen tilpasset pensjonsprodukter og låneprodukter som gjør at du kan jo omgjøre Altså hvis du betaler ned og bruker mest mulig av sparekapitalen din til å betale ned boligen, så kan du snu om på det da, når du blir pensjonist, og ta det tilbake igjen I form av enten sånn skreddersydde pensjonsprodukter som litt ekstra, eller via, via boligkredittprodukter. Så du kan ta tilbake og øke lånene etter hvert som du blir pensjonist, og ta ut 5000 for eksempel hver eneste måned. Men, er det en god idé? Ja. Si spar I aksjer I stedet da. Nei, jeg kan ikke akkurat si at det en svært dårlig idé. Jeg synes det en helt greit, men jeg tror nok du vil få mer igjen for å investere I aksjefond og aksjer. Det, sånn må det nesten være. Sånn heldigvis økonomien skrudd sammen, at du bør få betalt for å ta litt risiko I det lange løp. Så du må ikke tro at du får like mye igjen ved å gjøre det på den måten, at du altså betaler ned maks på boliglånet ditt, og så tar det opp igjen, og så øker det når du blir pensjonist, som at du har en separat spareavtale og spare I aksjefond. Sånn funker det ikke. Men jeg tror veien litt urettferdig, Anders. Ikke sant? Jeg tror den... Altså det er nok en slags sammenheng mellom de som både har gode pensjoner, nedbetalt bolig og har spart selv. Fordi de har hatt gode inntekter gjennom livet. Men så har du en stor gruppe som ikke har så høye inntekter, får kanskje ikke all verdens pensjon fra folketrygden, har den laveste OTP-ordningen på 2% sparing I året, og ergo får en ganske dårlig tjenestepensjon. De kan jo gjennom livet sannsynligvis ikke sette så veldig mye til ekstra sparing utover å forsøke å kvitte seg med boliglånet sitt. Og da, kanskje da, hvis ikke de veldig flinke som Holger snakker om, og da ender du opp som nyslått pensjonist forhåpentligvis med noen boligverdier, og for dem så kan det være sånn at de rett og slett ikke har noen andre valg enn å ta opp litt gjeld på den boligen og spe på pensjonen med det. Og jeg husker jo hvordan jeg ble opptatt av dette her. Det var noen år tilbake, det var julen, et TV2-innslag nede I en leilighet nede på Frogner, intervju med en gammel dame, som ble intervjuet inn på kjøkkenet, mener jeg, for det var det eneste rommet I kåken hun hadde råd til å varme opp, og der satt hun nærmest og spiste hermetikk, og det var veldig trist det hele. Poenget var at det var ingen som påpekte at dama bodde I en leilighet 4, 5, 6, 7 millioner kroner I verdi den gangen, så hun liksom kunne ha spist kaviar og drukket champagne I livet ut. Hun var jo 85 år, eller hva hun var. Så at, altså, det ikke noe dårlig idé å bruke en del av boligverdiene, og det som jeg tror har vært vanligere før, det har jo vært at man har solgt villaen og kjøpt seg noen billigere, men som flyttet inn I leilighet. Det viser seg å ha blitt vanskeligere. En del av det der nybyggene rundt omkring I Oslo, der bytter jo likt. Det jo så dyrt. Ja. Så da står vi igjen med det alternativet at du nødt til å låne opp litt på den boligen, enten gjennom et rammelån eller de produktene som finnes, for å spe på pensjonen din. Men hvorvidt du skal satse på det, det handler nok mye mer om hvilke frihetsgrader du har I økonomien din gjennom livet til å velge andre sparemetoder. Og jeg vil jo... Det sannsynligvis mye enklere og mye lettere å ha spart ved siden av, fordi at det mye mer likvide midler, og det føles mye greier ut. Vi er jo fra bondeslekt, og da det jo sånn, ikke sant, nordmenn, vi skal jo overlate gården I bedre stand enn det vi overtok den selv. Og jeg tror fortsatt det henger igjen. Vi vil helst ikke overlate eiendomsverdiene våre til våre barn med hjelp på. Fortsatt, selv om vi ser nok en endring. Men du må huske på også at I tillegg til det du skal spare I pensjon, så vil du jo motta en del ting som kanskje ikke...
nødvendigvis kommer på, altså kanskje en får arv, kanskje en får en god reallønnsvekst, så at de kalkylene og de derne fremtidsprognosene på hvor mye pensjon du skal få ut når du er 62 eller 67, de tar ikke høyde for nettopp det. Nei. At du har en reallønnsvekst sannsynligvis, og du har også kanskje arv, som gjør at du kanskje ikke trenger å spare fullt så mye som banken vil. Og så er det et annet poeng, og det er jo, og det er litt vanskelig da, men som en økonom, hvis du skal være veldig sånn flinke, sant? Så hvis du må jo se liksom på den nytten du har av pengene i dag også, versus den nytten du kan få når du sitter som 67-åring. Og det er klart, selv om pengene, verdien stiger da, frem til du er 67, så har du fått undre meg ganske mye du har lyst til å gjøre med de nå også. Mm. Du har en familie, kanskje du har lyst til å reise en plass med den, og du føler at hvis du skal spare for den tilværelsen du har sammen med kona di eller mannen din når du er 67, jeg er ikke sikker at da er så lett å gi avkall på de pengene nå, mot da, å få litt mer når du er 67. Så, er dette rådet ditt av de der i luksusfellefolka, eller? Nei, men du må ta Arbeidslov. Nå snakker jeg i denne forsamlingen. Nei, men som prinsipp så er det jo liksom, hvis en krone gir deg mer verdi i dag enn den gjør i morgen, så skal du bruke den i dag. Ja. Så hvis du ikke bruker den i dag, så må du sørge for at i hvert fall den gir mer verdi i morgen. Og da må du også ta hensyn til inflasjon, og at du tar risiko, så skal du også få betalt for risikoen, og så videre da. Det kan jo være den turen. Men vi lever jo her og nå, så at optimaliserer nytte. Ja, du står liksom her, kan jeg ta med familien på Kanarøyene i dag? Ja. Eller vil jeg ha en tur til liksom, Kina med kona min når det er 67? Men da bør du bruke sparepengene og ikke ta opp gjeld for å reise til Gran Canaria. Nei, men det er liksom, du har valgt om å sette litt ekstra på sparing nå, eller men der er vi litt, der mener jeg vi er litt tilbake til der vi begynte. Nordmenn har jo hatt en fantastisk reallønns, altså en real inntektsvekst de siste årene. Så derfor kan du si vi har ikke hatt så veldig mye å klage over, egentlig, men vi har også oppført oss veldig fornuftig, vil jeg mene. Og det er litt der vi begynte. Det er veldig få som på en måte går på den der smellen at de låner masse penger, veldig dyre lån, reiser på ferie og sånn. Folk er veldig fornuftige, ikke sant? Bare se på de som vinner i lotto, hva gjør de? Jo, de nedbetaler gjelda si, kjøper seg en ny bil og setter resten i banken. Så vi og du mener, og jeg mener, og Hallgeir mener at de burde kanskje satt litt mer av de pengene i aksjemarkedet. Men de oppfører seg fornuftig, og det henger også litt sammen med det norske boligmarkedet. Ikke sant? Vi er vant til at, det er ikke sånn som i en del andre land, USA for eksempel, hvor du låner masse penger, kjøper deg en bolig, og så faller boligen i verdi, så går du i banken og leverer nøkkelen, og så er du kvitt gjelda og egentlig underskuddet. Vi er vant til at vi må gjøre opp for oss, og det er egentlig veldig bra. Nordmenn gjør opp for seg, på en god og skikkelig måte. Men står ikke vi litt overfor et litt nytt regime også nå med fallende oljeinvesteringer? Vi kan ikke forvente like mye push fra den sektoren. Vi merker en svakere vekst generelt i Norge. Det forventet negativ reallønnsvekst i mange år fremover. Vi lever i en tid med lave renter. Så det er variabler i spill her nå da, som gjør at den grønne grenen eller rosa skyen som man har vært på ikke er der i så stor grad. Da, at det fremtvinger noen adferdsendringer også rundt privatøkonomi og spare og investeringsvanene til mennesker. I tillegg til at vi går inn i en automatiseringsbølge, kanskje, i arbeidsmarkedet, som kommer til å sette oss på prøve. Veksttakten i norsk økonomi kommer kanskje ikke til å være så høy. Så det er klart vi kan få 5 år nå hvor det blir en oppvåkning. Det er riktig. Og der blir vi nok utfordret og kanskje må stille oss litt annerledes. Men vi har hatt en høy sparerate gjennom mange år. Mm. Så det er buffere i norske privatøkonomier til å takle det som måtte komme. Men nå er vi langt på vidden av det som egentlig var tema, nemlig sparing. Ja, da, men vi begynner å nærme oss slutten her også. Tror man kunne ha suttet og snakket i dagesvis om de temaene her, det store temaet. Men i bunn og grunn så handler det om at man ønsker å gi kunnskap, og at man skal man ha en avkastning i dagens nullrenteregime, så må man ta risiko, helt enkelt. Ja, det må det. Kan jeg få spørre dere til slutt hvordan dere selv sparer? Plassere overskuddslikviditeten, er det? Jeg sparer i fond, for meg og min barn, aksjefond.
Det har vært mye Skagen de siste årene. Jeg litt skuffet over det som har skjedd de siste, aller siste årene, men gir de en sjanse til. Og i tillegg, siden jeg selvstendig næringsdrivende, så sparer jeg i en pensjonsordning for selvstendig næringsdrivende. Mm. Og de fleste pensjonsordninger er de, unnskyld uttrykket, men de suger rett og slett. Ja. Altså de er dårlige. Ja. De er for, altså IPS for eksempel, det er for lite, og det gir for små fradrag. Men akkurat for selvstendig næringsdrivende, så kan du jo, og det er veldig få som vet, i hvert fall hvis du har en viss inntekt, så kan du altså dra av omtrent 50% i skattefradrag. Mm. Det er en lite kjent ordning som er helt fantastisk god. Så det vil jeg reklamere for. Jeg har ikke noen ting for å reklamere for det, men det vil jeg gjøre. Det er bra råd. Tom, da, hvordan sparer du? Nei, jeg prøver å kvitte meg med gjeld. Jeg er jo long i boligmarkedet, selvfølgelig. Ja. Jeg har alt for mye bolig, hit og uff. Men så jeg har noe fondsparing som jeg trekker av kontoen hver måned, for ellers hadde jeg brukt opp penger. Og så har jeg gått... Jeg var en kjip bedriftsleder i din pengeperioden, som var gründerselskap liksom helt frem til 2000, så vi hadde jo ikke pensjonsordning. Så jeg har hatt pensjonsordning så kort tid av mitt liv. Og nå begynner jeg å bli gammel. Så nå har jeg måttet gå all in med pensjonsordningen min i aksjemarkedet, for at det helt tatt skal bli noen pensjon på meg. Ja. så jeg har masse aksjer. Ja. Supert. Det vel det vi rekker i denne episoden og seansen av Pengepodden. For dem som vil høre den på nytt, så blir den lagt ut på iTunes og SoundCloud i morgen. Jeg tror vi takker gjestene for en god prat, og så høres vi igjen. Ja, takk for at vi fikk komme. Ja. Takk.